Jeg tror det viktigste er at man er snill, ja. Snill mot dem man bor sammen med. Ømhet er også et fint ord. Ømhet, toleranse, en god porsjon humor. Og det å ikke ha for store forventninger da, til den andre, ikke sant? Kan man levere de ingrediensene der, så er ikke kjærlighet så viktig. På kontoret der hvor jeg jobber, så sitter det folk og knekker sammen hver dag, fordi de ikke klarer å leve opp til sine forhåpninger om kjærlighet. Det er ganske jævlig, det er faktisk ganske rått.